Yeah!
God kveld og velkommen til Framohall. Serieåpning I grunnligaen mellom Fyllingen og Runar Sandefjord. To lag med vitt forskjellige innganger til sesongen dette her. Fyllingen-trener Vidar Gjesdal beholdt hele laget sitt, så å si, fra forrige sesong. Alle sentrale på plass, mens Runar har byttet ut, så å si alt, som Johan Zanotti sier. Inkludert de spillerne som var skadet store deler av forrige sesong, så det bare tre mann av 13 I dagens tropp som var med I den forrige sesongen. Ni nye, pluss linjespiller Sponimir Kapolar, som var skadet store deler av sesongen. To lag det knyttes mye spenning til. Fyllingen et lag som ifølge Zanotti bør ha høyere målsetting enn bare det å ta medalje. Har var blant de bedre lagene siste halvdel av sesongen etter at svenske Julius Andersson kom til klubben. Og de skadede spillerne kom tilbake. Nå skal de spille med den troppen fra start av denne sesongen. Runar på sin side, mye nytt, mye spennende. Men kan også overraske, for det mye kvalitet I nykommerne til Vestfold-laget. Så I gang Fyllingen I gule trøya som vanlig mot hvitkledde Runar. Fyllingen som starter uten begge de to Andreasene. Både Andreas Ungesson og Andreas Gjeitram har slitt med skader I oppkjøringen. Ungesson kommer det tvilsomt vi får se noe særlig angrep I denne kampen. Her er Julius Andersson og Tore André Lunde som treffer tverlegger med sitt første skuddforsøk I kampen. Så det en teknisk feil på Olof Kjæremo. Kjæremo som kom fra Haugaland foran denne sesongen. Zanotti enig med dommer Øystein Pettersen. Øystein Pettersen og André Hansen, et av Norges mest meriterte dommerpar I denne kampen. Julius Andersson med kampens første scoring. Fyllingen I ledelsen 1-0. Bak Christian Jurisic I Runar-målet. Jurisic som forrige sesong var backup for Sven Medhus I Øyf Arendal, som han har et seriemesterskap med seg på veien til Runar. Renato Medina, meget, meget god spiller. Blåser dommerne I det Kapolar, så får en smell. Linus Nilsson var på vei gjennom. Medina, meget godt samarbeid med linjespiller Kapolar. Vi ser om Kapolar kommer seg opp igjen for tilsyn av Fyllingens lege. Vi har mistet store deler av oppstillingen sin fra forrige sesong, altså Runar. Spillere som Victor Kielhammer, Robin Hallberg, Andreas Arman, Peter Sujovic, Stian Nøstdal, Sebastian Lindell og Peter Nilsen, for ikke å snakke om målvakt Robin Hallberg og Markus Hagelin. Det spillere som var veldig sentrale for Runar forrige sesong. Fyllingen I sitt sedvanlige 5-1-forsvar. Iben Hvidsten foran, og så det Medina som skyter til side for mål med sitt første skuddforsøk I kampen. Og så det Julius Andersson igjen! Julius Andersson, sønn av den tidligere svenske landslagsspilleren Robert Andersson. Helt annen spillertype junior.
Robert Andersson, en stor vokst høyreback, og så det Lars Eggen Lisbak som gjør sin første redning på skuddet fra Kjære mor. Så blir det for mange skritt på Julius Andersson. Og Runar overtar igjen. Da også Kapilar tilbake. For Linus Nilsson et frikast. I duell med Eivind Tangen. Ibn Widsten foran i forsvaret ligger hovedsakelig på Medina. Det er Linus Nilsson som kommer opp med blokket ned av Julius Andersson. Men skuddet fra Janis Pavlovic er det ingenting å gjøre med for Lars Eggen Rismark reduserer til 1-2 Pavlovic som kom fra byrival Sandefjord foran denne sesongen. Så er det Eivind Tangen som melder seg på hans første mål i sesongen. Neppe det siste. 3-1 Fyllinge. Og så får vi se samarbeidet mellom Medina og Kapilar. Kapilar skårer til 2-3. Dette fryktet Fyllingen-trener Vidar Gjerstad før kampen. Samarbeidet mellom Medina og Kapilar. Medina er en meget klok spiller som det av og til kan koke litt for. Eivind Tangen igjen, men den tar Jurisic. Jurisic første redning. Han runer utlignet til 3-3. Vi nærmer oss 5 minutter spilt av denne kampen i Framohallen. Man innspiller igjen til Kapilar. Lurer fram to spillere der med Dina. Og Kapilar skårer sitt andre. Og det står 3-3 mellom Fyllingen-Bergen og Runar Sandefjord, hvis vi skal være helt korrekte med benevnelsene. Begge klubbene har tatt til seg bynavnet de siste årene, og så er det Tor André Lunde som for andre gang treffer tverrliggeren. Nok en gang er Jurisic i galt hjørne. Det er Linus Nilsson, men der står Lars Eggen Rismark. Rismark som har vært innom landslaget denne sommeren. Og så er det en stråleredning av Jurisic på skuddet fra Fredrik Mossestad. Følger fint der Jurisic står på armen til Mossestad, som ikke har mulighet til å bryte tilbake igjen. En meget god redning, høy klasse av Christian Jurisic. Kjæremo rundt. Pavlovic som sklir, og Widsten overtar. Fyllingen kan sette fart. Ball til Mossestad igjen. Men der følger Medina veldig bra tilbake igjen og får laget et frikast. Satsingen fra Julius Andersson mot Eivind Tangen. Der er Kapilar ute og låser ned Eivind Tangen. Eivind Tangen som har takket foreløpig nei til landslagsspill. Kommer igjen inn til Joakim Stenqvist. Og ball ut til Tor André Lunde. Som på sitt tredje forsøk skårer. Og så er det en advarsel også til Medina. For Dette gikk innviser dommer André Hansen.
Millingen tilbake igjen I ledelsen 4-3. Med samme systemet fra Runar skal satsingen komme mot Linus Nilsson. Så blir Hvidsten liggende I midten. Medina klarer ikke å dra med seg, men da får Medina stå alene mot Eivind Tangen. Pavlovic som går av Julius Andersson, og så får vi en advarsel på Julius Andersson. Advarsel på Julius Andersson. Skyter Medina selv denne gangen, men der ligger Lars Eggen Risma. Som sagt, Bert ligger I vannskorpen til Christian Berges landslag. Det vel et, skal vi si, fjerde, femte, sjette valg I øyeblikket. Satsingen fra Julius Andersson, og så kommer Eivind Tangen, Tor André Lunde. Så det Lunde, og denne gangen sitter Jurisic I hjørnet. To målvakter som har startet veldig bra her. Står med tre redninger hver, begge to. Jonas Sandefjord hadde jo forrige sesong ny redning av Jurisic på skuddet fra Tangen. Hunder hadde jo forrige sesong Robin Hallberg I målet. En på sitt beste meget gode målvakt, men veldig ustabil. Men hadde en av sine virkelig store kamper da Runar slo fyllingen 30-22 I Sandefjord I februar I år. Nå har Jurisic virkelig stått frem I innledningen av denne kampen. Så det Pavlovic som går av Hvidsten. Linus Nilsson inn. Med satsingen fra Pavlovic. Medina prøver å få inn til Kapular. Heldig å få den tilbake igjen. Og så treffer han Kapular på neste forsøk. Men der Rismark igjen. Kapular ber om skyldning. Treffer Rismark I ansiktet. Det var ikke bevisst fra Runar Sandefjords linjespiller. Nå går Medina og setter seg litt. Inn kommer Sindre Aho. Som tilbake igjen I Runar etter et opphold I Falk Horten. Unge lovende playmaker. Så det Pavlovic. Pavlovic som skårer sitt andre mål. Ligner til 4-4 for Runar. Så det en nydelig redning igjen av Jurisic på skuddet fra Tor André Lunde. Men så kvitterer Eggen Risborg. Så ville Runar ha Vil Runar ha 7 meter kast på taklingen av Herman Jekstad. Spørs det om ikke en fyllingsspiller var bort på Jekstad I det skuddet kom, men Øystein Pettersen slår ut med armene. Da kommer veteranen Andreas Geitlen på banen for fyllingen. Så får vi en ny advarsel denne gangen til Kapular. Og litt på etterskudd på Tor André Lunde der. Og så det Julius Andersson sitt tredje mål. 5-4 til fyllingen. Julius Andersson! Det hurtig, men kjære mor tok noen meters forsprang. Da går også Linus Nilsson og setter seg på benken. Blir erstattet av Andreas Tynell. Og da Medina også tilbake igjen. Aho fikk et lite
inhopp, mens Medina fikk noen instrukser fra Johan Zanotti. Så kommer skuddet igjen fra Medina, men nok en gang en strålerending av Griezmann. En svak passning mot Hvidsten der. Et skudd, null mål på Medina, men der markerer Tynell seg med sitt første skudd. Victor Sandberg innpå, mens fyllingen får kampens første 7-meterkast. Er det Pavlovic som er i ryggen på Andreas Geitram? Julius Andersson, som hadde en fantastisk statistikk på 7 meter kast i Sverige. Og bommer på første her, Jurisic. Får et bein på 7 meter kastet fra Julius Andersson. Det frimerket på Medina i det overtallet fra fyllingen. Kapula legger seg ut som midtback, skal garantert kjøre overganger. Kommer Kapula inn. Det er André Kristiansen, løper rett inn i Victor Sandberg. Skal Fyllingen setter opp sitt overtalsspill. Et minutt igjen av utvisningen til Pavlovic. Treffer den beinet til Medina. Kommer Kjeremob i kontra mot Eivind Tangen. Og Kjeremob løper inn sitt første mål for Runar i Grundeligaen. Og så er det 5-6. Med et halvt minutt igjen av denne utvisningen, kan Runa ender opp med å vinne overtallet for noen 7 meter til fyllingen. Noen gang Andreas Geitram. Denne gangen er det Fredrik Mossestad som går fram for å ta 7 meter kast mot Christian Jurisic. Han sitter sikkert i mål fra Fredrik Mossestad. Ligner til 6-6. Men det er overtallet uavgjort 1-1 for fyllingen. Fredrik Mossestad, som har fått sin fetter Sebastian Mossestad med i A-stallet til fyllingen denne sesongen. Sitter på benken 17 år gamle Sebastian Mossestad. Kapula så vender flott rundt, og da får vi også en utvisning på Julius Andersson som blir hengende etter. Kapula har virkelig vært en håndfull for fyllingeforsvaret så langt i denne kampen. Da er det Runar som får muligheten til å spille 2 minutter i overtal. Eivind Tangen inn og får akkurat det han vil ha. Ha et frikast. Få tiden til å gå. Kommer innstarten fra Geitrem, og da skal satsingen komme fra Victor Sandberg. Kommer på utsiden, den overrasket Pavlovic. Sandberg gikk på utsiden i det. Pavlovic trodde han skulle gå innover i banen. Utligner til 7-7, Victor Sandberg. Så skal Runar spille med to linjespillere i
Overtal. Torsten Enoksen også inn, men det er selvfølgelig til Kakulamen denne gangen treffer skuddet stolpen. For Medina seg en smell i hodet, blir liggende. Vil Zanotti ha 7 meter kast, mener at Kapular får en dytt i ryggen der fra Geitrem. Medina liggende for... Tydeligvis fått en smell i bakhodet, var vanskelig å se for Fyllingens lege gå inn og så bidra litt. Supergruppen, og Havnesøsbolen B.I. Det ser ut som om Napoli... Medina seg på beina igjen. Og klar signal og... Virker klar for spill. Han ser ut som Medina tar seg en liten pøl. Nei. Vandrer stille og rolig tilbake i forsvar. Nako Medina. Han har spilt både for Elverum og Drammen tidligere før han kom til Runa foran denne sesongen. En av Grundi-ligans beste spillere denne svenske Nako Medina. Og satsingen fra Eivind Tangen. Fyllingen fortsatt et halvt minutt i undertal. Og akkurat den vil ha frikastet så tiden går. Kommer snart innstarten fra Andreas Geitrem. Den kommer der. Så skal satsingen komme fra Victor Sandberg igjen. Denne gangen går han innover og treffer stolpen. Han har satt seg utover igjen i skuddet, Victor Sandberg. Er frisk etter at han kom inn. Og så inn til Kapular, som denne gangen setter ball i mål. Og selvfølgelig nest sist på ballen, Medina. Da er Julius Andersson tilbake på banen for Fyllingen. Fyllingen som fortsatt ikke har hatt Andreas Ungesson på banen. Den viktige svensken sliter med skade. Bare snakk om at han kanskje skulle spille litt forsvar i denne kampen. Kommer det skuddet rett på Jurisic fra Tangen. Tangen åpnet med scoring. Bommet på 3 på rad nå. Martinell. Den tar Rismark. Sebastian Mosestad som setter sitt andre mål for kvelden. Fredrik Mosestad! Dagens andre skåring, 8-8. Se hva Medina setter opp denne gangen. Det er jo den som bestemmer det meste i dette Runa-laget. Og så kommer selvfølgelig innspillet til Kapular. Denne gangen går skuddet til side for mål. Får ikke balans i kroppen der, Kapular, men får et innspill av Medina nok en gang. Det er Sandberg som kaster bort ball, og Runa kan sette fart etter. Pavlovic, Tynell, og det skuddet går også høyt over mål. Det er Tynell som skåret på sitt første. Nå bommet 2 ganger.
Og så får vi en debutant på banen for Fyllingen. Kommer Jostein Eppland inn for Eivind Tangen. Eppland kommer fra Haugaland, tidligere Stord-spiller. Ny I Fyllingen for ham denne sesongen. Det klart å spille at han påtenkt roll til Tangen, når Tangen før eller siden blir utenlandsproff. Har nok av tilbud Eivind Tangen. Eppland. En ung, lovende høyreback. Innspillet til Geitrem, som får to forsvarsspillere på seg, Capullar og Medina. Det ikke det lett å vende opp for Fyllingens linjespiller. Armen I været for passespill. Kommer det vel et skudd fra Julius Andersson til side for mål denne gangen. Passert 20 minutter. 8-8 I framål. Står Vidar Gjesdal med det grønne timeout-kortet I hånden. Her Tor André Lunde gjør seg klar igjen. Da skyter Medina, og da kommer altså dagens første scoring for Runa-kapteinen. Da kommer timeouten fra Vidar Gjesdal. Hvilken plan Vidar Gjesdal har lagt nå. Har altså sin første timeout med 9 minutter igjen av den første omgangen. Julius Andersson, så kan skuddet komme fra Jostein Eppland. Blir litt mange skritt der, kanskje. Hvis I hvert fall runer benken. Julius Andersson gjennom til Viktor Sandberg, som lobber over Jurisic. Se på banen hjem, men rismaket nede. Da Øystein Pettersen lei av å høre på Medina. Da kommer det gule kortet til Runar-treneren. Andreas Geitra må sette seg igjen og inn med Joakim Stenqvist. Kapullar har mye rom, Sindre Aho. Her plukker Fredrik Mossestad. Ball ut til, men den går over linjen. Upresist fra Julius Andersson. Kapullar et frikast der som Fyllingen ikke enig I. Det var også en advarsel til Joakim Stenqvist. Mente Fyllingen benken at Capullar bare la seg ned fordi han ikke klarte å motta det innspillet fra André Kristiansen.
skudd fra Kristiansen da. Det går over mål, hans første skudd I denne kampen. Julius Andersson som løper rett I Medina. Et forsvarsspill av Medina der. Det AHO inn til Kapular, men der står Jostein Eppland og bare flytter vekk Runas linjespiller. Medina gir sine instrukser, og Sindre AHO kjører overgang. Bytter plass, Sindre AHO ligger seg I midten. Så kommer skuddet, men der Lars Eggen I smak. Victor Sandberg, så blir det angrepsfeil også på Victor Sandberg. Hun har vært god I forsvar nå. Først og fremst defensivt Runa virkelig har imponert til denne første omgangen. Med Johan Zanotti sa det før kamp. Runa kommer ikke til å være samspilt med det første. Det det alt for mange nye spillere som får Medina sjansen. Men der Rismark og gjør sin tiende redning I denne første omgangen. Men ingen medalje deles ut til jul, sa Zanotti. Og det sluttspillet som virkelig det som teller nå, det langt frem til mai. Og Tor André Lunde inn igjen, Julius Andersson som får noen minutter på benken av Vidar Gjesdal. Victor Sandberg I midten da, mens Eivind Tangen også tilbake igjen, og det med et smell. Så sitt andre mål, og fyllingen tilbake I ledelsen. Første gang siden 5-4 at fyllingen foran I denne kampen. Ser det også veldig mye individuelle prestasjoner I Runar-angrepet. Veldig mye Medina, samspill med linje, samspill med de rundt seg. Går han selv denne gangen. Inn til linje. Den gangen blir det feil, og så kommer Hvidsten I kontra, og fyllingen to mål foran. Iben Hvidsten med sin første scoring I kampen. Så blir Medina tatt av hånd igjen. Eggen Rismark har god kontroll på skuddene fra distan. Også justert seg I forhold til linjespiller Kapular. Gir mindre rom. Kommer ikke så mye frem på Medina. Da kommer heller ikke innspillet til Kapula. Malinus Nilsson! Det var hans første scoring I Grundeligaen. Linus Nilsson forrige sesong skårte 165 mål for Helsingborg på nivå 2 I Sverige. Han har også åpnet skåringskontoen I Norge. Det Tor André Lunde, og der sitter distanseskuddet fra Tor André Lunde også. Til fyllingen. Andreas Geitram inn I en offensiv. Det jo en helt klart større tøller. For en scoring av Sindre AHO. Det et håndleddskudd av internasjonal klasse av Sindre AHO. Helt opp I vinkel der. Meget, meget
godt utført av Sindrao. Ville Vidar Gjesdal har Geitrem inn igjen i linjen. Offensivt en mye større trussel enn Stenqvist. Skaffet jo fyllingen 2-7 meter kast med en gang han kom inn i sitt forrige innhopp. Der kommer jeg fra Victor Sandberg. Han har hatt en god omgang. Skårer sitt tredje mål. Vi kjære Mo. Den prismark på. Blir det for mange skritt på Sandberg? Reagerer Vidar Gjesdal på at Øystein Pettersen som tar den avgjørelsen. Andre Hansen som står rett på. Lar han gå. Men det spørs nok om ikke Pettersen hadde rett i den, at det var for mange skritt på Victor Sandberg før den ballen havnet hos Fredrik Mosestad. Blir det et angrepsfeil på André Kristiansen. Fyllingen drøyt minutt igjen til pause. Nei, bryr ikke to andre Lunde seg jo. Han drar på og fyllingen opp i tremålsledelse. Det er 50 sekunder igjen i denne første omgangen. Fyllingen tre mål foran. Ledelse som Vidar Gjesdal mer enn gjerne vil ha med seg inn i garderoben. Er det godt forsvarsspill av Tangen som kommer foran Kapular der? Og slått vekk det innspillet fra Kristiansen. Linus Nilsson, men der er Tangen fremme på Linus Nilsson. Det er Andreas Geitrem, og nå kjemper fyllingen godt i forsvar. Er på riktig side. Må dette skje fra Medina, og en nydelig redning igjen av Rismark. Men så er Kapular på returen. Dermed går lagene til pause med 14-12 til fyllingen. Vært en jevn omgang der lagene har fulgt hverandre. Fyllingen kom tre mål foran på slutten. To veldig gode målvakter. Det har Lars Egen Rismark med 12 redninger på 24 skudd i første omgang. En redningsprosent på 50. Meget bra av fyllingen målvakten. Kristian Jurisic ikke veldig mye dårligere. 20 redninger. Det er litt lengre mellom redningene mot slutten av omgangen. Men dette er på ingen måte kjørt. Her er det 30 nye minutter før vinneren skal kåres. Vi tar en liten pause fra Fram og Halle tilbake med andre omgang.
Han har tatt med mål. Og kunne være til tre stykker som han skrev her. Gitt og satt der, to og med løpe. Og det Julius Andersson. Han får 3-3. Nå må vi oss andre omgang i skamehallen. Vi gjør seg klar for de siste 30 minuttene. Fyllingen foran 14-12 etter første omgang. Runars nye lag. Klart slitt med samhandlingen, men mange gode enkeltprestasjoner, først og fremst samarbeidet mellom Nahum Medina og Zvonimir Kapolar har imponert de første 30 minuttene. Fyllingen tok en meget god Lars Eggen Rismark i målet for at det ledelse. Det blir Runar tilbake i den oppstillingen som startet kampen med Herman Jekstad på høyre kanten. Pavlovic opp som høyre back. Medina, Linus Nilsson, Olof Kjæremo og Kapular på linje. Og i mål Christian Jurisic som var minst like god som Lars Eggen Rismark i innledningen av kampen. Fikk litt mindre hjelp av forsvaret foran seg litt utover. Fikk også noen kontringer mot seg mot slutten av omgangen Jurisic. Starter Herman Jekstad inn. Med to linjespillere for Runar. Det Linus Nilsson som markerer seg fra start av i andre omgang. Linus Nilsson! Og skåring nummer to det for Linus Nilsson, nykommeren fra Helsingborg. Nå Runar bare ett mål bak. Andre Lunde inn til Geitrem som sliter seg fri. Sterkt gjort av Andreas Geitrem. Sitt første mål i kampen, og da kommer nok en gang innspillet. Fra Medina til Kapolar, så Vitsnen i ryggen, og det blir 7 meter kast. Og 2 minutters utvisning på Fyllingens venstre kantspiller. Den ikke Vidar Gjesdal enig i. Og vi har straffespesialisten Herman Jekstad fram til 7 meters merke mot Lars Eggen Rismark. Den setter han med håndleddet over skulderen på Rismark. Hun har ingen planer om å gi seg uten kamp i dette oppgjøret. Vi spiller også i overtal. Innstarten fra Andreas Geitrem skal flate ned forsvaret. Leivin Tangen, og så får han frikast i duell med Kapolar. Og så kommer ballen inn til Geitrem. Jeg sover under forsvaret. Tror de har fått under faren. Og så åpner det seg helt for Geitrem. Innspillet fra Eivind Tangen også klasse over. Det Jekstad fra spissvinkel, men får den på innsiden av Rismark. Hans andre mål Herman Jekstad.
der Fredrik Moses da for det frikast å få der. Sammen med Julius Andersson, men så skår han ball i mål. Viser Øystein Pettersen at det var litt for mange skritt. Det fyllingen har fullt lag. Og Eivind Tangen ser fri! Emil Kapular har for mange skritt på Eivind Tangen. Og svarer Linus Nilsson i andre enden direkte. Og det unna i formål. Andre Lunde går opp, men den går via blokken til Runar. Det tøft å komme inn i det forsvaret som bruker Eivind Tangen håndleddet sitt, men vrir den over mål. Jurisic ligger i galt hjørne. Han runer utliggende. Nilsson bryter gjennom, men rett på Lars Eggen Rismark. Nå må det svabres litt. Sverte på gulvet. Hjemås ledelse like før pause. Skårer Runa nå, så er de kommet igjen og tatt igjen fyllingen, men nå er Lars Eggen Rismark der når Medina bryter gjennom, og i stedet så er det Julius Andersson på motsatt side, men nok en nydelig redning også av Christian Jurisic. Starter de to målvaktene som de startet i den første omgangen. Eivind Tangen, og så var plutselig Morias Geitrem helt fri. Men da fikk Kapular en hånd på ballen og ut i innkast. Inn til Geitrem, men der er Jurisic. Og da vil fyllingen ha 7 meter. Så er Eggen Rismark som svarer på motsatt side. Og Vidsten fra spissvinkel, men den setter han sikker. Iben René Vidsten. Fyllingen foran med 2 mål igjen. 18-16. Eivind Tangen, som har vokst frem til å bli en habil forsvarsspiller, slet jo lenge med det defensive Tangen, men er nå blitt en meget god forsvarsspiller også. Satsingen fra Pavlovic. På spissvinkel på Jekstad kommer armen for passivt spill. Det kommer til å smelle fra Medina. Den går via Andreas Ungesson, som er kommet inn i forsvaret til fyllingen. Sliter med skade Ungesson. Dårlig treningsgrunnlag. Og kommer bare til å spille forsvar i denne kampen.
som tar bort. Meget godt returløp av Fredrik Moses da, som også offret seg for å få ball og sklei over sidelinjen etter den forrige redningen til Lars-Eggen Rismark. Han har notert 16 redninger på Rismark, 16 baklengsmål. Redningsprosent på 50% i Grundig-ligaen. Det lar seg høre av barnebarnet til Nils Arne Eggen, Rosenborg-legenden, som sikkert blir å se på tribunen når fyllingen gjester Kolstad senere i sesongen. Endelig et toppserielag fra Trondheim igjen på herresiden. Det er Andreas Geitram, men det her gidder ikke Geitram å gå inn. Det er Julius Andersson, men Jurisic har nå fått oversikten på skuddmønster til Andersson. Får han en hånd på den også, Jurisic, fra Eivind Tangen. Linus Nilsson treffer stolpen, kan fyllingen sette fart. Fredrik Moses da bryter gjennom og setter den over Jurisic. Sterkt gjort av Fredrik Moses da, skårer sitt tredje mål. Fyllingen tre mål foran igjen. Nils Vidar Gjersdal har en bestraffning også. Mener at Pavlovic var for tøff og i ryggen på Moses da. Marlinus Nilsson, men der er Iben Wittsten og låser ned Runas svenske venstreback. Er det Kapulas som vender vekk Andreas Geitram? 7 meter, Runa. Og vi får 7 meter til Runa. Her ble Andreas Geitram lurt trill rundt av Kapular. Og vel ikke for seg at Kapular ville vende tilbake igjen der. Har vi Herman Jekstad igjen mot Lars-Eggen Rismark. Nok en gang vinner Jekstad den duell. Hans tredje mål. Andre straffemål for Herman Jekstad, sønn av Ole Gustav Jekstad, som også var en habil straffeskytter i sin tid. Det er Julius Andersson, men Jurisic nok en gang i rett hjørne når Julius Andersson skyter. Andreas Tunnel kommet inn igjen, sammen med André Kristiansen. Nøyd med at han kunne rotere litt på bekken i år, Johan Zanotti. Som han sa, forrige sesong hadde 3,5 bakspillere, så har han i år 6 han kan bruke. Og det er Tunnel som får gå fritt opp. Hun setter skuddet til side for mål. Går ikke raskt med Tunnel, men har et tungt skudd. Det var Rismark i galt hjørne. Så er det Eivind Tangen, men skal over hele blokken til Runa. Det går ikke, og den ballen blir også liggende opp under taket i Haukelandshallen. Det er en ny ball. Som denne sesongen får være et første valg i Runar. Etter å ha gjort sin del for at Øyf Arendal ble seriemester og cupmester forrige sesong. Men var likevel et andre valg bak Sven Medhus. Et
sitt første valg i Runar i stedet. André Kristiansen, og så det Medina som går med. Han nesten helt igjennom, men rett på Lars Eggenri smak. Har vi berømmet Medina mye for innspill og samarbeide med Kapular, men har 9 bomskudd på 10 forsøk Medina. Stoppet av en meget, meget god Lars Eggenri smak i fyllingemålet. Man satsingen ut til Fredrik Mossestad, og Mossestad setter ballen under Jurisic. Dermed står det 2017 til fyllingen. Ikke få tak på kantene til fyllingen, Jurisic. Både Iben Hvitsten og Mossestad har skåret på de forsøkene de har fått fra ytre sektor, og så inn til Kapular igjen. Meget, meget sterkt av Kapular. Skårer sitt 6. mål i kampen. Og selvfølgelig innspillet kom for Medina. Fyllingen til Vidsten, ut til Mossestad, som lurer vekk tunnel, men skuddet går i et tverrlegger fra Fredrik Mossestad. Da kan Runar komme opp i ryggen på fyllingen igjen. André Kristiansen rett inn i klypene til Tor André Lunde. Da spiller Kapular av ballen rett i armene på Iben Vidsten. Da kommer Mossestad igjen. Denne gangen setter Mossestad ballen forbi Jurisic. Mossestads 5. mål i kampen det. Med det toppskårer for de gule og blå. Det er tunnel, og da smeller det i krysset bak Rismark. Som sagt, ikke fort med tunnel, men når han får gå fritt opp, så er det et tungt og hardt skudd. Den sitter oppe i hjørnet, uttagbart for Rismark. Tor André Lunde litt for tett i forsvaret, får ikke gått opp. Satsingen igjen fra Lunde, men der er Medina fremme og låser. Søker inn til Geitram, og så får Geitram 7 meter kast. Mener at Medina slår Geitram på armen der. Den var noe billig. Skal fyllingens toppskårer Fredrik Mossestad frem. Det ser ut som Geitrem aldri hadde kontroll på den ballen. Så han redder Jurisic. Også den sin andre strafferedning i kampen. Sindre Aho inn i midten, mens Medina går i venstre back. To playmaker i banen da for Runar. Kommer skuddet fra Medina, og der kommer også hans andre mål i kampen. Nå er plutselig Runar bare ett mål opp igjen. Men vi slipper ikke Eivind Tangen så lett til. Høyrebacken til fyllingen. Med Tangen opp i 4 skåringer. Vi er halvveis i andre omgang i Framåhallen. 22-20 til vertene. I serieåpningen for disse to lagene i Grundig-ligaen.
igjen fra Medina. Nå begynner han å treffe med skuddene. Nå tar Vidar Gjesdal sin andre timeout i kampen. Vil han samle troppene. Johansson Norte har gått rundt på hele troppen sin. Han holder utenom de to reservemålvaktene sine på banen. Og Vidar Gjesdal. Fem gutter, fem utespillere pluss andre målvakt Pål Kalvenes, som alle har sittet samtidig 45 minutter på benken så langt. Mens Andreas Unge, som bare har vært inne i noen forsvar nå i andre omgang. Ikke fire for Jostein Eppland var inne på i noen minutter i første omgang, så det er fire mann som ikke har vært på banen. Nå kommer en av de inn. Ole Berge skal inn og avløse Fredrik Mosestad litt på høyrekanten. Mosestad får seg en smell i nesen. Får tilsyn fra Fyllingens medisinske apparat. Så har også Fyllingen gjort et målvaktsbytte. Litt merkelig inn med Pål Kalvenes. Barsengen Rismark står med 17 redninger. Har skuffet inn de fire siste, det er greit nok. Men har vært i flytsonen. Gjør nå et forsøk med Pål Kalvenes mellomstengende Vidar Gjesdal. Spiller det fra Tor André Lunde, men den går over mål. Han runer utlignet til 22-22. Nei. Inn til Kapular, som lobber enkelt over Kalvenes. Det lagen er like langt. Nå står Fyllingen også backball. Anne Runar går i ledelsen igjen for første gang siden de ledet 9-8 i første omgang. Han kommer tilbake fra tre mål under Runar. Kan nå gå i ledelsen. Flytter også videre Iben Wittsten ut mot venstre på Nakor Medina. Vet hvor det skjer. Man skudde fra Kristiansen rett på Pål Kalvenes, som gjør sin første redning i kampen. André Kristiansen helt rundt, og så setter han den i hjørnet til Kalvenes. Første målet til André Kristiansen, og Runar er i ledelsen. Da skal Håkon Berg ut igjen, for da er Fredrik Mosestad klar igjen. Også en strålende fint av Tor André Lunde. Hva bestemmer seg for nå? Skal jeg gjøre det selv? Og det gjør han. Siddisen Tore André Lunde utligner til 23-23 for Fyllingen. 12 minutter igjen å spille. Det var i sluttminuttene av første omgang at Fyllingen rykket fra. Kan Runar stå bedre mot i denne omgangen her? Og Sindre Aho igjennom og setter inn 24-23. Ahos andre mål. Runar får igjen. Så legger fri på Runar frimerket på Eivind Tangen, og Aho ikke rekker å bytte. Victor Sandberg kommet inn i midten. Igjen en god finte av Tor André Lunde. Voldsomt trøkk i den finten. Den
Medina i nødrette og andre Kristiansen denne gangen. Kommer Victor Sandberg. Erik Kristiansen hengende veldig etter, og så går den rett i hendene på Jurisic fra Sandberg. Hanne Runa kommer to mål foran nå. Roer ned. Velger å bruke tid, Runar. Setter opp. Så skal det skje på venstre siden fra Medina. Så er det Aho som skyter i blokken til Andreas Geitrem. Medina overgang, så er ut i midten. Og så kan han innspille til å skru ballen inn til Kapula. Gjør ikke det. Kaster på Tovenes vekk ball og... Runar får overtar igjen. 10 minutter igjen å spille. Så vil, er det noe med ball som... Sava kom svette på ball. Skuddet fra Medina. Skårer sitt tredje på rad. Og da er Runar to mål foran. Nå gjør Vidar Gjerstad målvaktsbytte igjen. Som det var en tabbe det bytte. Inn hjemme Lars Eggen Rismark. Så får vi se om de minuttene på benken om Rismark klarer å løfte seg igjen. Var jo meget bra. Frem til han ble byttet ut, Rismark. Geitren som prøver å gjøre ting selv. 9 minutter igjen. Runar to mål foran. Og Vidar Gjesdal tar timeout. Fyllingen snur dette da i løpet av de siste 9 minuttene. Inn igjen med Julius Andersson i midten. Og en veldig spillesugen Andreas Ungesson klar. Men Gjesdal kommer neppe til å sende svensken på banen i angrep. Vil ikke offre en halvskadet spiller så tidlig i sesongen. Så viktig er ikke disse poengene for Fyllingen. Selv om det er alltid viktig å få en god start på sesongen. Vidar Gjerstad vil ha en god hjemmestatistikk. Vant 8 av 11 kamper forrige sesong. Og nå er Julius Andersson tilbake igjen. Reduserer til 24-25. Medina prøvde å fremprovosere en angrepsfeil på Fyllingen, men lykkes ikke, og i stedet åpnet han et kjempe av Aho. Den redder Lars Eggen Rismark, som er tilbake igjen i målet. Merke på Eivind Tangen. Hvis to
to trappe bakspillerne Julius Andersson og Victor Sandberg som skal utfordre. Ball inn til Geitrem, men det blir også frikast for Sandberg. Og Sandberg fortsetter å utfordre på André Kristiansen. Og innspillet til Geitrem og Marco Medina. Langt, langt inn i feltet og får oss en 2 minutter. Ingenting å protestere på det her. Medina gikk bevisst en meter inn i det feltet for å hindre Andreas Geitrem. Men det er Julius Andersson skal fram igjen for å ta 7 meter. Bommet på første forsøket mot Jurisic. Jurisic som har reddet 2 av 3 7-meterkast så langt i kampen. Denne gangen vinner Julius Andersson denne duellen, og da er det 25-25. Og fyllingen 2 minutter i overtall. Skal det sies at fyllingen ikke har vært god i overtallspillet sitt så langt i kampen, men da har Medina vært på banen for Runar. Nå er det Medina som sitter ute, og han er jern bak det meste vestfoldingene gjør i angrep. Vil Aho inn og ha frikastet og få det? Nå fyllingespillerne markerer at de prøver å unngå å røre han. André Kristiansen, Aho som skal inn. Inn mot Stenqvist. Får Aho også beskjed av André Hansen at han trenger ikke å overspille. Frikastet får han. Kommer armen for passivt spill også. Kommer skuddet fra André Kristiansen med ryggsekk. Og helt ufarlig. Da kan plutselig fyllingen komme foran. Så fort snur det i håndball i løpet av 2,5 minutter. Og da kommer også Andreas Ungesson på banen. Han mast og mast på for å komme på banen i angrep. Nå får han sjansen. Og spiller opp Iben Hvidsten. Som setter den via armen til Jurisic. Og så er fyllingen foran igjen. Det er det 26-25 til fyllingen. Og 2 kjappe minutter. Det er fra 2 mål under til 1 mål over for fyllingen. Den viser seg å bli en kostbar utvisning den for Medina. Vi er klar igjen om 10 sekunder. Maho, så er det en dårlig passning av Maho, men den redder Kristiansen. Runa har fulgt lag. Kommer vi snart også armen for passespill fra dommerparet. Medina kom på banen her nå. Kapulasa kom inn som linjespiller. Kristiansen som kommer fritt opp, og da smeller det opp i krysset bak Lars Eggen Rismark. Utligner til 26-26. Det er 5 minutter igjen ifra Mohal. Han blir 5 dramatiske minutter dette her for fyllingen og Runar. Da er det Kapula som er på tidlig høstjakt på Julius Andersson, men klarer å holde seg på riktig side. Andersson som treffer stolpen. Men Mossestad tar returen, så fyllingen fortsatt i angrep. Julius Andersson utfordrer, og så er det Iben Hvidsten.
skårer sitt fjerde mål, 27-26 til Fyllingen. Nå kommer Medina på banen igjen. Medina forsøker inn til Kapula, men der Ungesson på ballen. Får Runa frikast. Vet Fyllingen at det vil komme innspill mot Kapular. Det er Medina Kapular, det er der her det skjer. Den går i blokken fra Medina. Men Runa beholder ballen. Det sindrer Aho, så finter vekk Eivind Tangen. Og da får vi også en utvisning på Tangen. Meget sterkt gjort av Sindre Aho. Og så er det Runa som får spille 2 minutter i overtall. I det vi har 2 minutter og 44 sekunder igjen å spille. Og det står likt 27-27. Da kommer frimerket på Julius Andersson i stedet, vil jeg tro. Ser sånn ut, ja. Sindre Aho frimerket på Julius Andersson. Fyllingen inn i undertall. Skal overgangen komme fra Andreas Geitrem. Fredrik Mossestad som Iben Hvidsten. Victor Sandberg ut til Hvidsten som setter den inn av Jurisic. Skårer sitt 5. mål der i Iben og Hvidsten, og da er det 20-27 til Fyllingen. Skårer i undertaller Hvidsten, gjør det selv. Og ja, for der var nok ikke Jurisic på veldig stål. Er det Aho som bryter enkelt igjennom? Utlignet til 28-28. Her følger lagene hverandre. Fyllingen 1 minutt igjen i undertall. Det vi nærmer oss 1,5 minutt igjen å spille. Det er Andreas Geitrem som nesten finter bort André Kristiansen. Det var egentlig ikke meningen det, vil jeg tro. Så forsøker Victor Sandberg seg fra distanse. Og Fyllingen fortsetter å holde seg i det ene målet foran. Skal vi se nå? Og under 1,5 minutt igjen i overtall. De klarer å utnytte dette. Medina blir låst ned av Ungesson. Det er vi de skal på siste spilleminutt. Går André Kristiansen gjennom, vil Fyllingen ha angrepsfeil på Kristiansen. Kristiansen får frikast. Er det 56 sekunder igjen? Fyllingen 13 sekunder igjen i undertall. Da skal Karsten Enoksen inn, skal Runa spille med 2 linjespillere. Da kommer satsingen fra Medina. Da må garantert på rykket fra Kapular mot Medina. Innspill bak Joakim Stenqvist, men skyter Medina i mål! Utlignet til 29-29! Da har Fyllingen fullt lag, 40 sekunder igjen! Ulidelig spennende i framoverhallen, halvt minutt igjen! Fyllingen har ballen! Og stillingen 29-29. Kommer satsingen fra Julius Andersson videre mot Victor Sandberg. Der redder Jurisic. Så kan Luna ta timeout med 14 sekunder igjen. En håpløs taktisk vurdering av Victor Sandberg og skyte der. Fyllingen ikke engang i nærheten av å spille til passivspill. Der skal du vente 10 sekunder til, i hvert fall Victor Sandberg, før den avslutningen kommer. Der skal Fyllingen spille seg til en sjanse med så kort tid igjen at Runa aldri kan få muligheten til å score. I stedet kommer det et
skudd på en dårlig mulighet med 20 sekunder igjen uten at armen er oppe for passespill. Og i stedet så er det Runar som har matchball og kan få med seg begge poengene fra framhold. Velger fyllingen bare å legge frimerke på Medina umiddelbart. Vet at det er Medina som skal avgjøre det. Fredrik Moses da skal hindre at Medina får ball i løpet av de siste fem sekundene. Kommer Sindre Aho. Er det han som skal gjøre det? Andre Kristiansen. Kjære mor. Og så er det frikast, og det er tiden ute. Direkte frikast for Runar mot fyllingene. Medina får beskjed om å ikke skyte rundt ansiktet på blokken av Øystein Pettersen. Legger seg på utsiden og treffer Fredrik Mosestad. Dermed ender det 29-29 mellom fyllingen og Runar. En dramatisk start på sesongen. En velspilt kamp, der målvaktene var i fokus i første omgang. Nako Medina står bak det meste Runar gjør offensivt. Enten med innspill til Kapular, eller nå begynte å treffe mål på slutten av kampen. Alt i alt et rettferdig resultat, selv om begge lag nok er småskuffet etter uavgjort i denne kampen. Men vi takker for oss fra Framåhall, og vi kommer tilbake med mer håndball utover høsten og vinteren fra Bergen. Takk for at du har kommet til Runar.